stille, men så hei. Plantegubbe, ta i ring, vi koker julegrøt og danser rundt i ring. Hei, hå, det er vel ingenting som kan da være glad når det er jul. Bjelleklang, over skog og hei. Hør på bjellens muntre klang og blakken. Jonas, Ragnhild forsvinner. Og jeg fikk en beskjed fra henne der hun sa at hun var blitt kidnappet, så vi er nødt til å finne henne. Ja. Jo, ja. Hva skal du? Jeg har ikke peiling, vi bare går. Slutt å sove. Våkne opp da, den patetisk lille drittunge. Feiler deg, hæ? Sitter hvert fra den stygge lille gjengen din, hæ? Det er bra jeg tok deg nå. Så kan planen min fullføres. Slave! Ikke sant? Det perfekte som jeg akkurat vil ha. Svineinfluensen-planen gikk akkurat som forventet. Barna ble ikke syk. Men de ble slemme! Hva skjer når barna blir slemme slave? Julenissen blir svekket. Riktig. Julenissen blir svekket. For hvis barn ikke er snille, så blir de slemme. Så blir det ingen pakker. Og når det blir ingen pakker, så blir det ingen jul. Og da kan julenissen dø! Uansett. Og da har hevnen min endelig blitt oppfylt. Det er bra. Planen min blir gjennomført. Etter den 18. lille jente er det ingen vei tilbake. Uansett, jeg må gå. For hva skal jeg feire? Nei! For å si det sånn, ikke jul. Hun ble kidnappet av Therese, som en mann. Ja. Ja, helt rett. Overraskelse. Jeg aner ikke hvordan. Tann! Hvem jobber du på? Au! Ja. Jeg jobber for julenissen. Julenissen. Ja, Det er jo for julenissen til deg. ja, julenissen, ja. Hva gjør du på Ragnhild? Ingenting, det er ikke jeg som gjør. Det er ikke fullt så fagre Therese som har kidnappet og... Jeg har sett at du har fulgt etter oss i dagesvis. Så klart jeg har gjort det. Jeg jobber for julenissen, skal beskytte dere mot Therese. Den må lenger på lenger. Therese er ikke den hun gir seg ut for å være. Hun er egentlig så er ondskapen selv, for å si det sånn. Og julenissen prøver å redde julen ifra... Ja, det var godt det. Kjekt å vite det. Ja. Så hvor Ragnhild? Ja, hun er i den hemmelige tilholdsplassen til Therese. Og du vet hvor det er? Ja, jeg prøvde å redde henne. Men det gikk litt kjeis, for å si det sånn. Så du er en venn? Jeg tror du kan anta meg, altså meg, så da, ja. Jonas, hvis han er en venn, hvorfor ligger han på gulvet? Ja, da lurer jeg på. Ja, kom deg opp da. Ja, ok, ja. Det er bare å sette i gang. Men ja. Du, synes ikke
kjedelig å være her. Det er sånn... Du burde jo vært noe mye mer. Jeg har sett du spiller risk og sånn. Du som burde vært sjefen. Liksom, jeg ser jo det, du burde vært noe mer. Og sjefen din, han er jo så frekk mot deg. Du burde stått opp mot ham. Du er jo så kjekk og så flink og så snille. Og så, siden du er så snille, kunne du kanskje løsne meg litt. Han kommer sikkert ikke til å merke. Bare sikkert litt vondt, skjønner du. Det gjør sikkert ingenting. Du kan ta din egne valg, ikke la han styre over deg. Du er så snill. Tusen takk. Kan ikke du sette deg ned her? Slappe av. Er ikke du litt sliten etter å ha å stå der hele tiden? Jeg er her, jeg kan ikke gå noen plass. Bare sett deg ned. Kan du få litt massasje og slappe av? Ha det godt. Det er ingen grunn til at du skal ha det så vondt. Altså, han er jo så grusom mot deg. Det er jo ikke rett til å være det. Du som er så flink, dyktig og jobber så godt og gjør alt du kan. Hei, du!